Uansett hvor sikker og robust vi utformer og driver petroleumsvirksomhet, vil feil, fare og ulykkesituasjoner kunne oppstå. Da må vi ha barrierer som bidrar til å beskytte mot ulykke. Barrierer skal komme i tillegg til en sikker og robust løsning. I styringsforskriften skilles det mellom risikoreduksjon i normal operasjon, paragraf 4, og barrierer som skal identifisere og hindre at feil og faresituasjoner utvikler seg til en uønsket hending, paragraf 5. En skal også ha barrierer som begrenser konsekvensene av en uønsket hendelse mest mulig. Funksjonen til barrierene ivaretas av barriereelementer. De kan være organisatoriske, operasjonelle eller tekniske. Litt forenklet kan vi stille spørsmålet «Hvem gjør hva med hvilket utstyr i feil, fare og ulykkesituasjoner?» Et eksempel på tekniske barriereelementer kan være sensorer som måler trykk i en brønn. Et eksempel på organisatoriske og operasjonelle elementer kan være en driller som overvåker og iverksetter tiltak ved tap av brønnkontroll. Barriereelementene bør ha tre viktige egenskaper. Funksjonalitet, den påvirkning elementet har på hendelsesforløpet. Integritet, elementene sin evne til å være intakte til enhver tid. Robusthet, elementene sin evne til å tåle situasjoner som er annerledes enn det som er tiltenkt. Barrierestrategien er en plan for hvordan barrierer skal etableres på en innretning eller anlegg. Først må det identifiseres hva feil, fare og ulykkesituasjoner som kan oppstå. Videre identifiserer en hva barrierefunksjoner som er nødvendig, og hva barriereelementer som må inngå for at funksjonen skal ivaretas. Basert på det spesifikke risikobildet etablerer en så ytelseskrav for elementene før barrierene sin godhet følges opp over tid. Som et eksempel er vedlikehold viktig for å følge opp tekniske barrierer. Tilsvarende er trening og øvelser viktig for å sikre at personell er i stand til å ivareta sine funksjoner i barrierer. Barrierene og barrierestrategien er ikke statisk, men må oppdateres og forbedres kontinuerlig for å oppnå god risikoreduksjon.